Markus og pappa Trond, begge med bart. Først du, Trond, hva synes du om junior sin? Ja, liker den i fjor da. Stikkelsperra var blitt litt mer moden. Jeg er jo litt overrasket hvor bra den har blitt. Det er jo på en 14 dager nå, tror jeg, siden han startet. Ja, jeg synes det var det egentlig det. Må ha gjødsla han med nå, ja. Overrasket selv, Markus? Ja, jeg litt overrasket, men jeg har fortsatt litt å gå på når jeg ser på han, blant annet. Men det kommer med årene. Ja, du skal få en sånn en til slutt. Ja, det blir vel om et par år. Vi håper jo det i hvert fall, for jeg må innrømme det ser litt dumt ut med det jeg har nå. Men jeg gjør jo mitt beste for en god sak. God sak, sier du. Det er Movember, og det handler jo om å gi oppmerksomhet til menns helse, og da prostatakreft spesielt. Hvorfor er dere med på det? Nei, det er jo klart at vi ønsker jo å vise at vi tar det her på alvor vi også, og ikke minst hvis det er muligheter å få samlet inn penger også til både forskning og hjelp til dem som allerede har fått en kreftdiagnose, så vil vi jo selvfølgelig bidra på det. Og nå er vi bare halvveis i november, Markus. Du er klar til å beholde barten i et 14 dager til? Så klart. Så lenge det går til en god sak og vi får inn mer penger, så kan jeg se ut som et udyr i 14 dager til. Og da må vi minne på det her da. Vi har opprettet en konto til både deg, Trond, og deg, Markus. Og da må folk gå inn og donere penger. Og alle pengene går selvfølgelig til det gode formålet. Ja, her er bare å donere med en gang. Viktig å gi, ja. Det er en sak som er vel verdt pengene.